Sa de motorsykkel? De vet ikke hva motorsykkel før de har kjørt en Harley Davidson 1926-modell med sidevogn. Gjennom 20 programmer fremover sier vi ja til Europa etter følgende interessante reiserute. Start fra Forbundshospitz i Oslo med båt direkte til København. Videre gjennom Tyskland og Frankrike, over Pyreneen og ned til de andalusiske sletter. Nettopp, og en svipp innom Granada, tilbake langs den spanske solkyst, over Alpene og rett hjem. Bemerk vårt slagord, la deg gå sport i det. Se Europa fra motorsykkel med Edmund-metoden. Akkurat.